Lars Bohinen, det har gått 2 uker allerede. Tida flyr. Får vi en kjapp oppsummering av dine første uker tilbake i Stabæk? Ja, tida flyr, men den flyr i hvert fall mens det er godt vær. Det har vært sol nesten hver eneste dag vi har vært her, så det er bra. Nei, vi har fått vært gjennom mye nytt. Mye av det jeg ønsker å sakte, men sikkert få inn. Det tar tid, selvsagt, spesielt offensivt. Og få ting på plass, men defensivt så synes jeg at ting har vært relativt solid. Vi har enda mer å gå på der også, selvsagt, men vi har vært gjennom de fleste prinsippene defensivt, og så er det noe igjen offensivt. Så har spillerne vært lærevillige, entusiastiske, har jobbet hardt, og vi har hatt bra intensitet på treningene, og så i det store bildet så er jeg vel ganske fornøyd. Hva smaker best av 5-0 hjemme mot Start og 1-0 på overtid borte mot Kongsvinger? Nei, jeg ville kanskje si 1-0 borte da, fordi det er så marginalt. Og i kampen mot Start så er det klart at vi er fornøyd med målet, vi er fornøyd med at folk, vi har 5 forskjellige som skårer. Laget føler at de lykkes som helhet. Nå følte vi ikke at vi lykkes like mye mot Kongsvinger, fordi vi møter et bedre organisert lag, men allikevel så klarer vi å fighte det målet inn på overtid, og det gir alltid en veldig sånn spesiell god følelse. Det er bare å se på Liverpool i går. Overtidsgål der. Du følger litt engelsk fotball også, du? Ja da, jeg ser mye. Hva tenker du om det som er status nå kontra det du forventet da du kom inn og det du har fått til på de 2 ukene? Veldig overrasket og glad for at, nå må vi banke inn noen brevegreier, at alle er skadefri. Det er litt overraskende. Det pleier ofte å bli en del skader når det kommer nye treningsmetoder inn. Men det har gutta absorbert godt. Jeg er fornøyd med å se at det er bra moral og et bra samhold i gruppa, at de er treningsvillige og er i stor grad nysgjerrig på nye ting. Så jeg opplever egentlig at det har vært litt overraskende positivt i den retningen. Så venter 2 hjemmematcher nå, Bryne og Raufoss. Bryne på mandag allerede. Hva forventer du, en krig der, eller? Ja, for så vidt så gjør vi jo det. De to lagene har 2 forskjellige måter å spille på. Nå klarte jo Raufoss å tape 5-0 for Bryne i siste runde. Veldig overraskende. Utifra både form og kvalitet. Men vi må forvente oss at det blir tøft. Vi må forvente oss at de kommer hit og mobiliserer alt de kan. Det vil de alltid gjøre mot lag som Brann og Stabæk. Og at vi kanskje må være litt tålmodige i forhold til hvor, eller når vi klarer å bryte de ned. Det tok lang tid med Kongsvinger. Det kan også ta lang tid med de lagene, så vi er litt klare over at det scenarioet kan komme, at vi ikke blir stresset når publikum etter hvert begynner å bli stresset.